boka her, den heter Kunst, nei barn, kunst og kultur. Og det handler om at det veldig viktig for barn, i stedet for bare skole, som veldig viktig selvfølgelig, så må vi også gå på andre ting, som for eksempel vi kan gå på tegnekurs, og liksom få utdannelsen i andre ting også, i stedet for bare skole. Jeg, for eksempel, jeg går på friidrett, og jeg spiller kontrabass, og så går jeg på teater. Og her det bildet av en gutt som maler, og så det her bildet for eksempel av Barnas Supershow, som jeg har vært med på en gang. Så det liksom mange ting barn kan ha i stedet for skole, som veldig viktig å få med seg i livet. Jeg kan spille litt sånn Billie Billie Jean, jeg kan spille den der dun, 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 dun. Nei. Å være eller ikke være, det spørsmålet. Sånn. Og så sier hun, ok, nå skal vi late sånn at vi i en verden. Og det din verden, så du bestemmer selv hvordan den er. Den verden jeg kom inn i, det lignet litt på Charlie sjokoladefabrikken. Først så var det sånn, bare en stor jungel. Og så kom det sånne drager, sånne små drager, så store. Ser dere dette lille huset her? Det har jeg lagd. Og jeg har ikke lagd på skolen eller på noen av de andre tingene jeg går på. For jeg har faktisk lagd det hjemme. For det går nemlig an å lage ting selv om du ikke på noe. For man kan også lage kunst og gjøre ting hjemme. Så det bare å løpe og kjøpe boka.